er på oppgave 1.17 på side 12. A. Se på eksempelet og tegn det samme i boka di. Ja, vi skal ikke tegne det i boka, vi tegner det i tegneprogrammet GeoGebra. Vi velger da mange kant. A har koordinaten 1,1. B 3,1. 1,1. 3,1, og så skulle det være et kvadrat. Sånn. Da har vi gjort A. Tegn linjestykkene mellom A-merket, B-merket, C-merket og D-merket. Sånn, så skal vi først tegne noen linjestykker opp her. Og linjestykket fra D til D-merket. Det går da 3 bortover og 2 oppover. Så da velger vi linjestykket her. Der, altså 3 bortover, 2 oppover. Sånn. Og så fortsetter vi da med tilsvarende linjestykket fra C. 3 bortover, 2 oppover. Fra B, 3 bortover, 2 oppover. A, 3 bortover, 2 oppover. Da har vi fått 3 nye punkter. Og så skal vi da tegne linjestykker mellom de nye punktene som vi har fått. Og det gjør vi egentlig ikke. Vi velger bare en vanlig mangekant. Og tegner da den på de punktene som er her. Sånn. Så kommer en oppgave vi skal besvare. Hvorfor er A-merket, B-merket, C-merket, D-merket kongruent med A, B, C, D? Ordet kongruent, det betyr at to figurer har nøyaktig samme størrelse og samme form. De to firkantene fordi de har samme størrelse og samme form. Alle vinkler er like store, og alle sider er like lange. Det er jo ikke nok med at alle vinklene er like store, alle sidene er like lang, men alle tilsvarende vinkler er like store, og alle tilsvarende sider. Er like lange. Litt lang setning på den siste, så vi skal ta og brekke den også opp. Hvis vi går bak her, ja, vi må gjøre det der oppe. Ok, og det var da svaret, og så skal vi gjøre den til storskrift eller middelskrift, sånn at det går an å se hva som står. Og da oppgave 1.17. Lagre den.